Forbrukerinspektørene er tilbake med en ny sesong. I denne sesongen tester vi brødristere og finner ut hvilken modell som best tåler vann. Og vi får også møte Roy, som kjøpte en billig GPS på nettet, men som mistenker at GPS-en kan ha blitt levert med virus. Også den GPS-en funket helt fint i starten, den, men etter hvert så begynte den å gi meg litt sånne merkelige beskjed. Ta til høyre i Øvre Slottsgate om 10 meter. Kjør videre til Drammensveien om 5 meter. Dra til Helvete om 10 meter. Altså, noen av de forslagene som den GPS-en kom med, det var litt spesielle. Kjør utfor stupet om 10 meter. Vi får høre Roys sterke historie. Altså, noen ganger så var det nesten som om hun der GPS-dama flørta med meg. Ta av deg på overkroppen om 3 meter. Ja, mens andre ganger så var det nesten som om den der GPS-en ville meg vondt. Kjør til bankplassen og stopp bilen utenfor Norges Bank. Og ta ut avsagd hagle. Ja, men jeg har jo ikke det. Det finnes i hanskerommet. Vi får også høre om hans store komplikasjoner med å få returnert GPS-en tilbake til produsenten. Altså, jeg skulle jo ha levert denne GPS-en til forbrukerrådet, da, men den nekter jo å fortelle meg veien dit. Forbrukerinspektørene. Hver onsdag på NRK1.